Hei! I Åsnes har vi en del forskjellige kortfeller. Vi har nylon, vi har mohair, altså 100% mohair, og så har vi en mix-kvalitet. Den store fordelen med nylon er at det gir spikerfeste, rett og slett. Det passer veldig godt til tung vårsnø, skareføre, de tunge oppgavene hvor du er nødt å ha en fell som tåler mye juling. Da passer nylon helt perfekt. Mohair er litt raskere, eller ganske mye raskere. Passer veldig bra til nysnø, kalde forhold, og når du ønsker litt mer glid i skien. Og så har vi mixkvalitet, som egentlig er det beste av to verdener. Du får mye av glidegenskapene som finnes i mohair, men samtidig beholder du noe av soliditeten som finnes i nylon. Kortfellene våre leveres i 30, 45 og 58 mm, og det vil si at du bør velge den fellen som er tettest på senterbredden til din ski. Eksempel, hvis du har en Ingstad, så vil jeg tatt en 58 mm, som den fellen du skal klatre bratt med. Men jeg kan gjerne ta en 45 mohair for å få litt mer glid på flatene. De kvalitetene vi har er fra Coltex, og den mixkvaliteten er en 65-35 mohair nylon, basert på tøddykvaliteten til Coltex, som er en velprøvd toppturfell. Og så har vi den kvaliteten i 100% mohair, som er basert på palukvaliteten. En veldig rask og svært god mohairfell. Alle fellene leveres med en praktisk pakning, som har mesh i bakkant. Fordelen med det er at vann renner ut, og fellen tørker til en viss grad. Men når du har med feller å gjøre, skal du alltid tørke dem etter bruk, og aldri på direkte varme. Et annet tips når det gjelder kortfellene, er at i hver pakke så ligger det en sånn liten folder, som gir indikasjoner om hvordan du kan tilpasse fellen. For alle disse fellene her er 65 cm lange, og trenger å tilpasses til den skilengden du har, og din vekt. Et godt tips er ofte å begynne omtrent ved hælen på skoen og klippe og se hvordan det fungerer. Men dette blir på en måte smøringen til fjellskien, så det er viktig å legge litt innsats, så vil du få mye mer igjen for det. Feller bør også alltid vokses, og et lite voksstykke i lomma, dette er Pomoka sin variant, som dere ser her, kan redde turen, for det kan endre begynne å klabbe. De er innsatt med voks fra fabrikk, og alle fellene er fluorfrie. Men det vil alltid være smart å ha et voksstykke i lomma. Der kan du legge på voksen veldig lett. Du har en varm og du har en kald side. Bare gni på med hårets retning, altså i bakover mot tail. Og så får du en bedre glid, mindre klabbing og en fell som varer lenger. Og skulle du være uheldig å miste fellen i lyngen, går an å fjerne limet og bytte eller legge på nytt lim. Det finnes i flere varianter, både denne smørelimet og et lim som kan strykes på med strykejern på ca. 120 grader. Det er verdt å redde en fell, for det er en dyr investering, og han blir bedre og bedre etter hvert som du har brukt den.